It's a spun sack of a knockoff. Man! Then a spun sack of a 2 LF8. Well, they go sponsor the Fiscal Gold set. But with that, på TikTok är min se, så ska dock vota Kim som mest kanske mest om you are fat eller om man är perfekt. Jag sa ingenting sant. Nej, inte så jag hörde det, men nej, jag sa ingenting. Okej, okay, det är inte så. Please, jag slantar till Joel. Jag sa ingenting förresten. Nej. Nej, jag hoppas ingenting heller. Du tänker säga det nog länge. Jag hoppas ingenting heller. Okej, bra, för det var jävligt att ingen skulle sladra till dig. Nej, det var ingenting om det. Du säger inte något sånt till jag. Ja, vet. Ja. Jag tror på dig. Ja. Inte säga detta till Johan, men han suger väldigt mycket Fall Guys. Ja, så vinner du eller? Jag forresten, Joel har et tips til dere på Finals. Du må kutte hele heksagon-driten i to. Beta med å springe frem og tilbake i midten. Du har helt korrekt. Å ja. Så du vil ikke at jeg skal sladre til deg om da? Ikke si dette til Joel, men han suger for guys. Du har... Nei, jeg sa ingenting. Ok, jeg følte at jeg hørte noe, men ok. Nei, jeg sa ingenting. Da, nei, jeg tror for deg, jeg. Det må være store søster og de som sa noe. Ja, det er hjemme til sin nære. Ikke si dette til ham, men jeg tror han ser ofte på fotballkamp. Jeg ser, jeg sa ingenting. Ok. Men jeg må bare si deg en ting. Jeg vet at du ikke lyder deg om det, men jeg ser snakke på fotballkamp. Altså. Ja, nei, jeg sa i hvert fall ikke om noe om det der i sted, altså. Nei, jeg vet. Jeg bare sa det sånn at du visste det. Kanskje du skal til å sette deg. Hvordan hørte meg stream? Jeg sa ingenting, altså. Ok. Jeg sa ingenting heller. Jeg tror faktisk han måtte gjøre... Ja, du kjenner hva jeg mener. Jeg sa ingenting, nei, jeg sa i hvert fall ikke at du måtte til øyre, nei. Nei da. Og for at det er bedre øyre, det sa i hvert fall ikke. Forresten, da må han. Jeg sa ingenting, der. Nei da, jeg vet. Jeg bare sier, jeg liker å si at jeg ikke sier noe på en annen grunn. Men jeg ser på... Oh my god! Stream så dere da der. Jeg hopper opp på en sånn liten bøte som er på toppen av disse dørene her, så fikk jeg inn i dør. Da er jeg alltid pleier å få de gidsutene. Oh my god! Qualifier jeg nå streamer det bedre løkk. Da det var bedre løkk, ass. Jeg vet, jeg så deg. Jeg så deg. Jeg følte at vi ikke var inne i det.
Ik zei dat ik de jongen met een domme centro de andere ronde. En zo, en dan ging ik bij alles gezegd dat van een andere gun. Wat doe ik voor? Nou, eigenlijk, maar. Du vet dat ik het zei en ook. Ja, maar wat denk je niet? Ik zei dat ik het niet zei. Ik trok dat wel van. Nå heter Rollout når det er Survival, men når det er finale, så heter Rollout. Ja. Så der har de fikset navnet. To forskjellige baner. Skal lære dere hva forskjellen er på Hexagon noen ganger. Plutselig blir det Hexagon, noen ganger blir det Hexagon, noen ganger blir det Hexagon! Ikke sant, Joel? Du klarer skikkelig. Hvordan er det? Det er sant. Hvordan er det? Du klarer skikkelig, Joel. Hva? Skal jeg si det? Ja, det er Hexagon. Hexagon! Sånn er det man sier det. Skriv! Hexagon! I chatten hvis dere har en gang vunnet på Hexagon. Eller... Hexagon. Eller Hexagon. Eller Hexagon! Det er alle forskjellige hexagoner. Slime climb. Er du en baby eller? Du sa slime climb bambi. Ja, jeg kan. Kult. Ja, kan du snakke til babyer da? Ja, jeg kan ikke vite hva de sier, og jeg kan få det til de sier. Men ikke si det til noen. Har du tillatelsen til å si F-ordet til dem? String skåhert. Jeg hoppet, så kom det for da med en pinne opp i fjeset mitt. Før klarte jeg aldri disse gule stengene her på Slime Climb. Det var det alltid jeg dødde. Samme her. Det var umulig. Så derfor hatet jeg Slime Climb før, men nå er det easy. Det er så gøy også. På grunn av det easy. Ok, jeg tror ikke streamen vil spekte etter å legge 1000 år fra livet. Ok, ha det da. Åja, så det skal livet på grunn av det. Ok. Ja, fordi du kommer til å livet hele denne tingen. Det kommer jeg ikke. Ok, så jeg forslår at jeg blir sånn her. Eller kanskje jeg skal på denne. Der er hikken i den. Hikkesmerten. Jeg kommer på hikkesmerten.
Kan du høre hikkene? Ja, i huset. Chat, som dere kan se, jeg går mye. Hei, Joel! Chat, som dere kan se, jeg går mye til meg selv. Som kan jo ha mye til meg. Å, dude. Dere, han er så internt av stream. Han lever for ingenting. Ja, fotboll er så kjedelig. Fordi alle teamene skal bli med. Ja. Og dere, jeg skal invite dere og se meldingen. Jeg vet fotboll suger. Jeg må på do. Jeg er redd, ja. Problemet. Fordi dette har skjedd.
Du är där, yay, Jesper är här. Yes, Jesper är här.